Sangen Av, ved og til deg, den skrevet med romerne 11:36 som grunnlag, der det står «For av ham, ved ham og til ham er alle ting. Ham være ære i evigheten. Amen.» Så sangen handler altså om at alt vi ser rundt oss er av Gud, og derfor er alt ment til å være til Gud. Dette tenker jeg at handler om tilbedelse og det å leve et liv i tilbedelse. Tillhører deg. Av,
så Gud, hjälp mig att se vem du är, vad du gör för mig. Lär mig att känna dig, skaper och far. Lär mig att tillbe dig. Sangen jeg skrev, den handler om det å kunne legge ned livet sitt for Gud, samtidig som at man må ha Jesus på laget, og at han alt som jeg trenger. Den handler også om at Gud en stor Gud, men også en nær Gud. Jeg vil prise deg, å Gud. Jeg vil ære deg, å Gud. Jeg vil løfte opp ditt navn for evig. Jeg har gitt meg helt til deg, så bruk meg, led meg, vis meg vei. I Jesus har jeg alt som jeg behøver. Jeg vil prise deg, å Gud. Jeg vil ære deg, å Gud. Jeg vil løfte opp ditt navn for evig. Jeg har gitt meg helt til deg, så bruk meg, led meg, vis meg vei. Yeah.
Kjærlighetsord handler om det enkle og kraftfulle evangeliet, om Guds ubetinget kjærlighet og nåde til alle mennesker. Gud, for en kjærlighet stor. Jesus full av nåde og sannhet kom til jord for å frelse verden som tror i Jesus står vi rettferdig. Kjærlighet stor. Jesus full av nåde og sannhet kom til jord for å frelse verden som tror i Jesus står vi rettferdig. Din kjærlighet overvinner alt jeg vet. Jesus, du gikk dødens vei for vi ser at du elsker meg. Din kjærlighet er sannheten som gir meg fred. Jesus, ingen er deg lik. Håpet mitt til evig tid. Jeg vil bare takke deg Gud, jeg vil takke deg med mitt. Sannheten som gir meg.